Velkommen til psykokammeret. Her inne vil du få prøve deg på en rekke oppgaver. Du sanker poeng for hvert riktige svar, som totalt kan gi deg en poengsum på 50. Lykke til! Tusen takk. Du skal nå ramse opp så mange ord du klarer på bokstaven E. Eik. Ereksjon. Det, den kom jo kjapt. Ja, det, når jeg kom på det ordet, ereksjon, ja. Så tenkte jeg, oi, oi, oi. Her står en KrF-leder og begynner å snakke om ereksjon på TV. Og det tok det. Og det satte jo meg ut. Ja. Og du ser det litt på meg også. Jeg kommer på ordet, ja. Men skal jeg si det? Og så sitter jeg og tenker, da kom konkurranseinstinktet. Jeg kan jo ikke la være å si det. Nei.